Sjur Røthe ønsker oss velkommen blant løperne på startstreken. Ble nummer tre I går etter en heftig avslutning. Skal opp mot blant annet Ivan Jakimorskin, som god på en 15 kilometer klassisk fellesstart. Det så vi under Tour de Ski, for eksempel. Her står en av de største favorittene, gårsdagens vinner Aleksandr Bolshunov. Men han vet at I en fellesstart over bare 15 kilometer ski. Et moment her at Niskanen står her med nummer 15, et stykke bak I køen. Og Klæbo, han står enda lenger bak. Ja, Ivan Niskanen hadde en tung dag på jobben I går. Følte ikke formen var særlig bra, men når det klassisk og en 15 kilometer, så må vi alltid regne med Niskanen. Pål Golberg uthvilt, sto over I går. Han og Emil Iversen skal sånn sett kunne ha en liten fordel her. Klæbo med nummer 18, også bak. Show me what
de slake bakkene skaper utav. So don't wanna die, yeah, when you lose. So don't wanna die, yeah. No, I'm not a riot, yeah. I might start a riot, yeah. I'm so fucking tired, yeah. So what's up, what'd you say?